shit, man! Jeg er tilbake! Og jeg skal synge denne gangstersang om pakkisene! Og hva skjer? Ja... Hva skjer? Hva skjer? Freestyle! Og jo, skjer! Jo, jo, jo! Du en pakkis, du ikke noe kul! Du bare deg, du lukter pepper og gul! Og skjer, man, jo! Du går med deg til bukse uten å jukse, for faen! Jo, du stjerner min sykkel, for faen! Skjer for deg, jeg skal se deg ned neste gang jeg ser fjellet ditt! Jo, skjer, man, jo! Drit og kall meg pakkis, da, for faen, jo! Shit, man, du skikkelig død og sånn. Jeg har stjert sykkelen din, og den skikkelig fett, yo. Den syv gir, yo, motherfucking skjer med det. Jeg skal slå deg ned neste gang jeg ser ditt ansikt, yo. Shit, man, dyrt i det, yo. Nei, jeg skal aldri slutte å kalle deg pakkis. Du har så liten piss, da, for faen, skjer med det, yo, hei. Du får ikke noe knull, du skikkelig teit. Og jeg sier masse tull, hva skal jeg, man, yo, hei. Ja, hva skjer, man? Du skikkelig dårlig å rappe og sånt, da. Nå skal jeg vise hvordan det gjøres. Yo, motherfucker, yo, shit, yo. Du skikkelig teit, jeg skikkelig heit. Du ingen jenter, jeg skikkelig mange, yo, yo, shit. Ah, den der var skikkelig dårlig, du burde skamme deg selv, man. Shit. Yo, shit, yo, shit. Jeg skikkelig syk, det ikke du. Du skikkelig pen, kan vi fulle på et skur. Yo, shit, man, bønnet meg bak skolen en gang, yo. Shit, man, hva skjer, yo? Jeg heter Per, jeg begynner å le når han begynner å snakke med de feite stemmene. Yo, skjer, man, men det er skikkelig feit. Yo, skiter en geit fordi den var så feit og sto i veien for meg. Yo, skjer, men det står i veien for meg. Og da manker jeg deg, for faen, fra Stavanger. What's up, motherfucker? Yo, jeg pakkis, jeg fra Pakistan. Jeg bruker å henge meg i en bavian. Skjer med det, jeg bor i jungelen. Yo, shit, man, synger meg i lianen med. Yo, shit, man, bor med Tarzan. Shit, man, jeg bruker å pulle damer til Tarzan. Hva skjer, man, hei? Yo, motherfucker, yo, bitch in this hood. Yo, motherfucker, no good. Yo, shit, man. Shit, man, let's bring it down to Stavanger. Shit, det så jævlig bra å bo i Stavanger, det så jævlig fete. Ah, shit, rapper som med konge. Hva skjer med alle disse hattene som så jævlig fjonge? Hva skjer, man, yo, banker deg ned, skjer, man, drittunge. Rapper deg så fort som det hadde gjort, som jeg hadde lasersverd, yo, shit. Ah, man, det finner de sikkert lasersverd. Ja, det finnes kanskje ikke hos deg, for du en fattig pakke som ikke har råd til å rase svart, for faen! Ah, shit, sa han drit å si sånn til meg, ja! Ja, men det jo faen meg sånn, da har du faen meg null penger, for faen! Ja, yo, motherfucker! Shit, man! Du skikkelig stygg! Ah, ja, man, og så rem jeg skal banke deg en gang, fordi du så jævlig stygg! Ja, shit, ass, banker Serena. Hun skikkelig stygg og sant, jeg så henne i byen. Altså, var hun skikkelig stygg. Ja, helt enig. Blir du med på Ica og kjøper litt sjokolade? Ja, blir med, ass, mann. Ja.